Tingina, tingina. Isak Leda 1-0. Isak Leda spilte, ja, var det Snake. Ja, ja, det spilte Snake også, ja. Men. Ja. Så Mois on a mission. En mann on a mission. Ja, nå får vi se om han klarer å ta game 2 og 3, eller om Mo klarer å adapte. Jørgen, du skal spille Melee med Elite C. Falco har jo mange ganger mange solide komboer. Trenger bare å catche deg med en up-tilt eller en grab og klare sånn rack up 40-50-60%. Mo har spilt mot Rarg basically ikke er local, så han har sikkert han burde ha denne matchupen unlock. Ja, men det, Isak har J-coaching. Kanskje det er det som utgjør den store forskjellen her. Jeg ser ikke at du er sponset av J, så hvorfor... Ja, Rerg har ikke fått J-coaching, men Isak har fått J-coaching. Ja, han kryper. Ja, det er jo en god counterplay mot laserne, så jeg får ikke bli påvirket. Og han catcher han ikke... Mo trodde vel at Isak skulle rushe han ned, så han prøvde å appear han for å intercepte, men Isak var ikke så kjapp, så... De laserne er veldig bra for å deale med nades, så er det bare... Mo kan ikke chille på sin side av banen, Mo må faktisk engage. Og han har jo reflektor også, så han kan ikke hive inn... Mo kan ikke bare hive nades på either way, eller Nikita, og... Ja, det verker som det er faktisk... Du skal spille melee med snille. Det verker som det er Mo som må engage. Men her har han fortsatt C4, så han kan recover. Ja. Isak prøver seg på noe G80. Åh, det er killet. Unsafe. Mo er ganske raske på de up-tiltene etter shield. Han vet liksom om du krosser opp eller ei. Eller reagerer raskt på det. Åh. Det kommer seg ned. Det var bra av Mo, det var ikke mange options Isak kunne gjøre der for å komme seg inn. Det er veldig skummelt å spille mot Snake når Snake har en lead. Så ja. Hele denne tiden så har Isak spilt med en lead. For en 2-frame. All or nothing. Mo ville være kul. Trengte PR-klipp. Ja. Trenger noen av de. Ja, men han føler seg confident når det skal ikke mye til for å drepe Isak her. Og han er på 0. Ok. Oi. Nå er han på up-tilt. Nå er det farlig for Isak. Men han tar han! Han kommer seg tilbake da. Ja, med mindre Isak går for en. Åh, han gikk for det, men han bommet. Det var nesten game 2 det. Ja, det var... Ja, up-tilten tar det. Det var jo sykt value da, hvis han hadde fått en downer. Nå skulle... Ja, for et game, det var close. Det var skummelt for Mo. Jeg pleier vanligvis ikke å være så close når Mo spiller. Han pleier å bare sweepe gjennom, ta møte Kaber eller Vettle, eller Ove. Ja, han sweeper meg også, men sånn er det med Mo. Mo har downloaden. Eller når han har downloaden, så er det for sent. Stemmer. Får vi se musikk-counterpicken til Isak her. Det var dårlig counterpick, ass. Hva faen, du så alle de hype-sangene der, og så velger du dette. Gå og legg deg, Isak. Så jeg til og med gir skuffa.
Jeg lærte ikke Isak å velge musikk sånn som det der, altså. Det er faktisk bare counterplay mot Mo. Ja, men det funker i Mos favor, fordi Mo liker... Mo har også veldig dårlig musikksmak når det gjelder Wolf. Så han liker sikkert dette. Ok, A. Mo gjør plays når det er en up-tilt. Og... Nikita. Ok. Isak har prøvd å hold. Isak vokter kanten, han vil holde Mo vekk. Nei, men Mo kommer seg til center stage, og det er killer. Ok, ja, han... Men Isak faller ikke fordi nade-setupen han har med ledge. Nei, han bare Mo, respekterer det og lar det gå. Mo er flink til å manøvrere gjennom laserne, der var det en unfortunate air dodge da. Jeg husker at han døde, jeg trodde han hadde tid til en up i. Men... Ok, Isak glemte om bomben. Oh, King Tech Chase. This could be it, og... Ok, når Isak sin tur unless, han er vel... Han hadde 100% vært død der hvis ikke Mo ble truffet av eksplosjonen. Mo var klar til å kombo inn i en up-air. Oh, no tech! Så er 4 igjen. Ok, han kom seg tilbake. Isak lever den hår så vidt, men han kommer ikke... Oh, nei! Han mente ikke å skyte den laseren, tror jeg. Han mente han kanskje først å treffe Mo, sånn at den droppet han ikke gitt han. Nei, jeg tror nok det var en liksom putt, men... Ja, jeg tror det var en reflektor han ville ha side B, eller muligens kanskje en B-reverse for å dodge. Ok, men Isak går inn. Så ikke C4-en antar jeg. Nei, og den crouchen bare... Says no to laser. Ok. Vel, ser ikke bra ut for Isak her. Han er, jab grab? Han er basically død. Ok, weak it back here. Kan han, han må clean opp dette ganske fort nå. Ja, der ja. Untackable. Ok, men det ser farlig ut en up-tilt, han er død. Det er ikke trygt. Han må passe, nuklet får passe veldig på hvordan han approacher shoulder til Mo her. Ja, mulig. Ok, men her kommer loopen. Masse skade. Fin up smash. 82 allerede, det er nesten helt even. Ja, skulle tro han spilte Kazuya. Ok, ja. Må passe på med de laserne og Mo. Plutselig kommer Mo med dash attack igjen. Grab. Ok, jeg kan få edge guard. Han ville bare kaste Nikita. Ok, der prøvde han å treffe Mo med laseren, det så jeg. Nei. Nå er det 2-1 for Mo. Stemmer. Jeg synes Isak spiller dette ganske bra. Det, ja, Isak, det er rimelig even hele tiden. Ja, Isak spiller det bra. Det er bare noen recoverer der. Jeg tror ikke Falco noen gang vil være i en posisjon hvor han må oppi til edge. Da, det er vel basically en free edge guard for Mo. Så. Du spiller friendlies. Bare å spørre noe. Med mindre folk spiller turnering så kan du bare joine rotation. Eller hvis det er ledig setup så bare setter jeg og spiller liksom. Ja. Dere kan fortsatt gentlemaner da, men du kan være, du kan si, jeg føler ikke for å være homie i dag, så... No. Nei. Bro, han valgte virkelig igjen med crossing-sangen på Battlefield, fy faen. Han tror kanskje det er mental damage, men det virker ikke sånn. Det er jo ikke det. Mo liker det. Det er nettopp det. Det er dårlig. Det er noe, Mo hadde gjort det samme, bare Mo hadde valgt default Battlefield-musikk. Nei, både meg og Mo velger aldri musikk. Som regel aldri i hvert fall. Mo velger jo, han velger default Battlefield-musikk. Er det et valg da? Ja, når han går inn på musikkvalget og velger bare velger sangen direkte. Okay. Ja, da velger du. Ja. Ok, fin parry. Her kommer loops, nei. Og her kommer stor kombo. Mye skade nå på kill prosent. Vel, fin wall jump. Mo var ikke klar. Stade litt, ja. Jeg overskåret at det der var safe. Ok, bra down til, så han ventet. Jeg tror det var mer at det var uforventet. Ja. Ok, og det er en leve snake-tone.
for tung for sitt eget beste. Ja, tar med. Oi, han missa, nade recoveryen. Ja. Vel, tilbake til even. Her kan det være en stor... Ok, her kommer komboen. Og masse skade. Åh, nei, missa extension. Nå det mot sin tur. Ja. Uff. Så mye for momentumet til Isak nå. Mo tatt over, helt. Åh, nei. Ok. Bra side B. Men Mo får take chasen. Ok. Mo er offstage. Isak var klar for minor denne gangen. La oss se... Ja. Det der kanskje shieldgrabber det. Han fikk naden. Må komme seg av. De plattformene er magneter. Ok. Ok, dette... Skal ikke mye til for Isak å clean opp. Men... Åh, det var ikke bare vi trodde fra den naden. Nå må mid stage igjen, og... Ja, okay. Det varte ikke lenger. Åh, det var... Det var nesten, altså. Det var faktisk ganske... Det var godt forsøk av Mo. Prøver bare å få mest mulig ut av stokket sitt. Ja. Han visste han allerede hva som helst hvor han kunne bli truffet okay, og drept ham. Ok, 2 dash attacks, og... Up here! Nei. Vil han catche landingen? Ok, nei, men naden. Isak må passe seg her. Han vet at Mo vil ha uptilt. Han fisker. Ok. Begge vil ha uptilt. Åh, der kommer en stor kombo. Åh. Nice uptilt. Bra spilt. Jeg tror vi beveger på til Winners Finals da, da Mo kan bare sitte, minner vel ha en 3 minutter pause. Ja, ok, og han skal mot Vitel. Og? Vil du kommentere da?